Her i del tre skal vi lage en søkestrategi, en arbeidsplan for selve søket som vi skal utføre i databasen. En søkestrategi, den består av søkeordene du skal bruke, vanligvis oversatt til engelsk. Avgrensninger, eller limits som det heter på engelsk, som kan for eksempel være utgivelsesår, språk, dokumenttype osv. Så må du ha en tanke om hvilken eller hvilke databaser du skal begynne å søke i, og ha kjennskap til de mest grunnleggende søketeknikkene. Det vanskeligste kanskje, det er å finne relevante søkeord. Hvis du ikke kjenner søkeordene dine på norsk, det kan være en fordel å kjenne norske fagtermer, så finner du gjerne det i lærebøker, ordbøker for eksempel. Medisinsk leksikon som ligger gratis på nett er også en god kilde. Man kan selvfølgelig også spørre faglærer eller spørre i biblioteket. Når du skal begynne å oversette, så er det to gode ressurser i hvert fall. Det er Ordnett, som ligger tilgjengelig fra bibliotekets nettside. Det er en samling av mange forskjellige ordbøker, blant annet medisinsk, norsk-engelsk og engelsk-norsk. Og så er det mesh.uia.no, som er en ressurs som Helsebiblioteket har lagd. Veldig god kilde både til norske og engelske søkeord. Avgrensningene, som jeg nevnte, de bruker vi for å spisse søket vårt litt. Utgivelsesår er veldig vanlig å bruke, fordi vi vil ha de nyeste artiklene. Og ellers kan du avgrense til vitenskapelige artikler, til fulltekstartikler, språk, alderskategorier osv. Jeg skal vise dere dette når vi kommer inn i databasen. Søketeknikkene. Det aller viktigste her er å vite forskjellen på å kombinere søkeord med and og or, og det går igjen i alle databasene. Hvis man skriver and mellom søkeordene, så får en treff på de ordene som inneholder alle de forskjellige ordene du har skrevet. For eksempel pressure ulcer and quality of life. Da får jeg treff på de artiklene som inneholder begge disse begrepene. Or, det betyr jo eller, det bruker vi mellom synonymer, altså ord som, forskjellige ord som betyr det samme. For eksempel hvis jeg søker på pressure ulcer or bedsore, da får jeg treff på alle artikler som inneholder enten det ene eller andre, eller begge ordene faktisk. Søkehistorikken, den gir en oversikt over de søkene du har gjort i databasen. Den kan være en god dokumentasjon som du kan legge ved oppgaven din. For å gjøre dette her litt, kanskje litt, få litt mer kjøtt på beina, så har jeg lagd meg en oppgave. Hvordan kan sykepleiere ivareta livskvaliteten til pasienter med trykksår? Jeg skal finne vitenskapelige originalartikler publisert etter 2006, og jeg skal søke i Sinal. Her har jeg jo fått en del hjelp med søkestrategien min. Jeg har fått databasen, og jeg har fått avgrensningene. Så det jeg må lete etter nå, det er søkeordene mine. Jeg tenker at livskvalitet og trykksår er viktige søkeord å ta med seg her. Sykepleie kanskje, men siden vi skal søke i Sinal, som er en sykepleievitenskapelig database, så tar jeg ikke med i første omgang noe med sykepleie eller omsorg, fordi jeg tror det kan bli litt smør på flesk. Jeg skal vise dere noen kilder her til å oversette til engelsk, som jeg nevnte i stad. Da må jeg gå ut på nettet. Skal vi se. Mesh, for eksempel, som jeg nevnte. Hvis jeg skriver inn her, trykksår, og søker på det, så ser du da kommer først det norske opp, med noen alternative begreper. Og litt lengre ned så står det engelske eller amerikanske oversettelsen pressure ulcer. Så da har jeg fått en oversettelse der som jeg kan ta med meg. Så kan jeg søke på livskvalitet. Og der får jeg opp quality of life.
Da har jeg fått oversettelse på de to viktigste ordene jeg skal ha med meg. Jeg kan også vise dere ordnett, sånn at dere vet hvor den ligger. Da går jeg inn på bibliotekets side her. Og så går jeg videre her hvor det står «Finn faglitteratur». Så kommer det opp et bånd på siden her med databaser. Og litt lengre ned står det «Leksika og ordbøker». Leksika er jo sånn oppslagsverk, faktaopplysninger, ordbøker, og så går jeg inn på ordnett. Og da kan jeg jo også skrive kvalitet her. Nei, det skrev jeg feil. Det er fort gjort. Her skal det være en A. Sånn. Da ser dere det kommer flere treff nedover, så står det i parentes her hvilken ordbok det er hentet fra. Og i norsk, engelsk, medisinsk så står det quality of life, altså samme oversettelsen som jeg fant i Mesh. Hvis jeg prøver meg på trykksår her, så ser dere der står det bedsår. Så her har jeg altså funnet et synonym. Så det betyr at når jeg skal søke videre nå, så har jeg livskvalitet, eller quality of life, and bedsore or pressure ulcer. Nå skal vi gå inn i databasen Signal, og så skal jeg vise dere, sette opp dette søket, med søkeord, avgrensninger og så videre. Så vi skal se hvordan det ser ut.